Stortingets møte er lovlig satt. Til behandling foreligger de saker som er oppført på dagsorden nummer 12. Sak 1. Stortingets vedtak til midlertidig lov om kompensasjonsytelse for selvstendig næringsdrivende og frilansere som har mistet inntekt som følge av utbrudd av covid-19. Lovvedtak 1-2021-2022, jf. Prop. 7 LS 2020-2021-2022. Ingen har bedt om ordet. Debatten i sak 1 er avsluttet. Sak 2. Innstilling fra valgkomiteen om suppleringsvalg av medlemmer til Norges Banks representantskap. Innstilling 29 S-2021-2022. Ingen har bedt om ordet. Debatten i sak 2 er avsluttet. Sak 3. Innstilling fra kommunal- og forvaltningskomiteen om endringer i statsbudsjettet 2021 under Kommunal- og moderniseringsdepartementet. Ekstra utbetaling til mottakere av bostøtte som hjelp til å dekke høye strømutgifter. Og representantforslag fra stortingsrepresentantene Tobias Drevland Lund, Marie Sneve Martinussen og Sofie Marhaug om strakshjelp med strømregningen for folk med dårlig råd. Innstilling 30 S-2021-2022, jf. Prop. 8 S-2021-2022 og dokument 8-11 S-2021-2022. Presidenten vil ordne debatten slik. 3 minutter til hver partigruppe og 3 minutter til medlemmer av regjeringen. Videre vil det innenfor den fordelte taletid bli gitt anledning til inntil 7 replikker med svar etter innlegg fra medlemmer av regjeringen, og de som måtte tegne seg på talerlisten utover den fordelte taletid får en taletid på inntil 3 minutter. Første taler er sakens ordfører, Lene Vågslid. Ja, gode president. I denne innstillingen så behandler vi proposisjon 8, som er auke i bostøtta for 2021, for å dekke en ekstraordinær utbetaling til mottakerne i de delene av landet som nå hever svært høye strømpriser, samt et representantforslag fra Rødt. Vi behandler denne saken raskt for det haster. Det er en samlet komitépresident som støtter proposisjonen lagt fram av regjeringen, og det er en samlet komité som mener det er viktig med tiltak som kan imøtekomme de høye strømprisene vi ser nå, som særlig rammer de med lave inntekter. Kraftprisene har vært og er svært høye i deler av landet, særlig i områdene sør for Sognefjorden og Dovrefjell. Regjeringen foreslår derfor en ekstraordinær utbetaling til husstander som mottek bostøtte i disse områdene, og at utbetalingen blir gjort nå i november, samtidig som ordinær bostøtte utbetales. Gode president, til representantforslaget fra Rødt så vil jeg vise til svarbrevet fra statsråden, og Arbeiderpartiet og Senterpartiet støtter den vurderingen. Vi støtter flere av intensjonene i forslaget, men som vi viser til i innstillingen så mener vi at vi bør avvente ekspertgruppa som skal se på hele bostøtteordningen og levere sin innstilling i mai. Og det er heller ikke slik at man bare kan gjøre en endring i bostøtteordningen nå, uten å gjøre andre endringer. Og regjeringen mente at det hastet å komme til Stortinget nå, slik at vi rakk å få til den ekstraordinære utbetalingen før november. Så president, er det slik at regjeringen tek flere grep for at vanlige folk skal få en bedre hverdag også med strømregninger. I år kom tilleggsnummeret, og det reduserer vi blant annet elavgiften betydelig. Vi starter også nå på en mye bedre fordelingspolitikk med lågere barnehagepriser, et mer omfordelende skattesystem, økning i pendlerfradraget, en dobling av fagforeningsfradraget, og som det så for også kommunene et betydelig større handlingsrom for 2022 med en øke i friinntekter på over 2,5 milliard. Alt i alt så er den helhetlige fordelingspolitikken også viktig for vanlige folk sin økonomi. President, økt bostøtte når ikke nødvendigvis alle som blir rammet av høye strømutgifter nå. Derfor er det viktig å minne om at kommunene har anledning til å utvise skjønn når en utbetaler sosialhjelp. Så tror vi i Arbeiderpartiet og Senterpartiet at sosialhjelpen er mer treffsikker til den enkeltes behov, og at kommunene hjelper folk raskere i jobb hvis vi i Stortinget ikke detaljstyrer kommunene på bruken av sosialhjelp. Takk. Neste taler er Mudassar Kapur. Kapur. Takk for det, president. Den siste tiden har det vært store utslag i strømprisen, og slike store økninger kan være vanskelig å bære for familier med anstrengt økonomi fra før. Og et enstemmig storting påla derfor regjeringen å fremme forslag om midlertidig styrking av bostøtten og sosialhjelpen som kunne avhjelpe situasjonen.
President, den forrige regjeringen har la også til rette for en lignende utbetaling tidligere, og vi i Høyre synes det bra at regjeringen har kommet raskt tilbake til Stortinget med denne saken. Samtidig, president, synes vi regjeringen noe tilbakelent overfor kommunene. Regjeringen skriver at kommunene skal ta hensyn til høye strømutgifter ved utmålingen av sosialhjelp, og at arbeids- og inkluderingsministeren vil minne kommunene om dette. Dette blir for passivt, president. Jeg tror ikke regjeringen kommer langt med bare påminnelser. Vi i Høyre viser til veileder for behandling av saker om økonomisk stønad under pandemien, som besluttet videreført ut 2021. Og av denne veilederen så fremkommer det blant annet at kommunene bør være tilbakeholdende med å stille vilkår, om blant annet avhending av eiendeler for å få innvilget sosialhjelp, da behovet antagelig vil være kortvarig. Vi i Høyre har derfor i våre merknader bedt regjeringen om å sørge for at denne veilederen også kan gjøres gjeldende så langt det passer i forbindelse med de høye strømprisene og ved behov utover i 2022. President, jeg viser videre til at kommunesektoren under den forrige regjeringen ble kompensert for de ekstraordinære kostnadene relatert til koronapandemien, og vi i Høyre ønsker derfor at regjeringen skal vurdere om det behov for å kompensere kommunene for merkostnader knyttet til styrkingen av sosialhjelpen slik vi har beskrevet i våre merknader. Når det gjelder representantforslaget fra Rødt, president, så viser vi til våre øvrige merknader i behandlingen av proposisjonen. Takk. Neste taler er Helge André Njåstad. Deretter Grete Wold. Njåstad. Takk, president. Det er interessant at her er de to største partiene oppe, og begge forsøker å ta æro for denne store saken om hvem som tok initiativ til at de som sliter med å betale strømregningene skal få noen kroner for å bistå regningen i november. Vi i Fremskrittspartiet synes jo at dette er alt for lite, så selv om vi var med på anmodningsvedtaket, så hadde vi hatt behov for å gjort langt mer enn dette. Spesielt i lys av den situasjonen at hvis det er noen som virkelig har tjent på de høye strømprisene, så er det jo staten som tar inn enorme avgifter, både i moms og i elavgift. Og at man da gir tilbake fattige 202 millioner til de som skal betale regningen, når man samtidig henter inn milliarder i økte inntekter, fremstår for oss som lite generøst og alt for lite i forhold til det vi hadde ment hadde vært naturlig. Vi ønsker også, som vi tok ordet for i trontaledebatten, å foreta store avgiftskutt og skattekutt og reduksjon av moms, sånn at folk kan være i stand til å betale egne regninger. Det hadde vært rom for å gjort mye, spesielt i lys av de inntektene som staten vil få både i år av økte strømpriser og ikke minst til neste år. Det hadde vært veldig interessant hvis noen fra regjeringshold eller regjeringspartiene kunne sagt om staten får inn mer inntekt relatert til strømpriser til neste år enn i år. Går avgiftene opp da krona for krona til staten? Hadde vært veldig interessant å få et svar på. Dessverre, president, så ser det ikke ut som at det andre partiet som slutter seg til våre forslag om å ha en krisepakke for vanlige folk og løfte studentene og løfte opp minstepensjonisterne som vi gjør i våre forslag. Men det som overrasker meg litt, president, er at vi vet ikke om disse 202 millionene går til norske kommuner eller til de som skal betale strømrekningene. Fordi at det ligger ingen garanti for at disse pengene faktisk treffer de som skal betale strømrekningene. Fordi vi vet at veldig mange av de som har bostøtte har også sosialhjelp. Og det er ikke uttrykt fra et flertall i et forslag her om at kommunene skal fortsatt gi samme sosialhjelp uavhengig av om staten øker. Så faktisk kan veldig mange av disse 202 millionene gå til norske kommuner i stedet for vanlige folk. Og det er jo litt spesielt at man starter på en måte denne perioden som skal være i vanlige folk sin ånd med å gi penger til norske kommuner i stedet for å gi dem til de som faktisk Stortinget ønsker å gi dem til. Men der er det et forslag fra Rødt, SV og Fremskrittspartiet som faktisk sier at disse pengene skal gå til vanlige folk og ikke til norske kommuner. Når jeg hørte innlegget til Kapuri fra Høyre, så snakket han som at han var enig. Da kan han gjerne slutte seg til det forslaget, så sier Stortinget klart og tydelig at disse pengene skal gå til vanlige folk, og ikke til norske kommuner. Skal representanten ta opp forslag? Gjerne. Da har representanten tatt opp de forslag som Fremskrittspartiet er en del av.
Neste taler Grete Wold, deretter Tobias Drevland Lund. Wold. President. Økt ulikhet får konkrete konsekvenser. Det betyr at store og små utgiftsøkninger kan få alvorlige konsekvenser for mange. Og det ser vi nå. Vi går en vinter i møte, og strømprisene skyhøye. Det settes stadig nye rekorder, og dessverre ikke av det positive slaget. Tvert imot, vi leser om mennesker som opplever at de må velge mellom mat og varme. Heldigvis er det bred enighet om at dette må adresseres, og SV ser med optimisme på et flertall for økt bostøtteutbetaling i november. Så dette tiltak som bra for mange, men dessverre så det enda flere som ikke vil bli nådd med en ekstra bostøtteutbetaling. Det derfor viktig å få på plass flere også midlertidige ordninger, først og fremst basert på de systemene vi har i dag. Så i tillegg til Husbankens bostøtte så foreslår vi også at Lånekassen kan gi et strømstipend til heltidsstudenter, jo som også en gruppe med lav inntekt. Veldig mange studenter har også mistet inntekten sin under pandemien, og det letter jo heller ikke på situasjonen. Så må vi sørge for at de som mottar denne engangsstøtten ikke mister den igjen ved at den avkortes mot andre ytelser, som jo dessverre praksis rundt omkring. Da går vinninga opp i spinninga, og det blir kun en byråkratisk øvelse i flytting av penger. Kommunene har stramme budsjett, og det viktig at vi tar ansvar for å kompensere for de økte utgiftene som kommunene får. SV håper at det flere som ser behovet for at vi tar et statlig ansvar i en nå akutt situasjon. Og slik vil det også nå, slik som under pandemien, være flere som i behov av hjelp fra NAV. Det også derfor viktig at man forsiktig med å bruke av vilkår som avhending av bolig og bil og andre eiendeler, da dette vurdert å være en kortvarig hjelpeytelse. Deretter så må vi fortsette å jobbe med en bred og god gjennomgang av bostøtteordningen vår. Og ikke minst så det behov for å se på NAV som system. Høye strømpriser, det må vi dessverre kunne forvente gjennom hele vinteren. Og vinteren som kjent ikke over i november i Norge. Så SV ber regjeringen om å følge nøye med og også handle raskt for de påfølgende månedene. Det snart jul, og det nærmer seg en regningstung januar, og det veldig mange som vil få det uforholdsmessig tøft. Kort oppsummert, en ekstraordinært utbetaling i november, det vil trolig være behov for hjelp også de påfølgende månedene. Vi må sørge for at denne hjelpen ikke avkortes, og at kommunene får kompensert for de merutgiftene de har. Studenter også i behov av hjelp, og det bør også ytes et strømstipend til dem. Vi må sørge for at NAV varsomme med vilkår og med avkorting. Og så må vi også videre jobbe med en bedre bostøtteordning, som vi jo i gang med, hvor strøm- og oppvarmingsutgifter også medtas. SV opprettholder med det sine forslag. Takk. Da har representanten tatt opp de forslag som SV en del av. Neste taler Tobias Drevland Lund, deretter André N. Skjelstad. Drevland Lund. Takk, president. Vi inne i en høst der rekorder settes oftere enn før. Ikke i ski, ikke i friidrett, men disse rekordene handler om strømpriser som har gått hardt utover lommebøkene til folk. Og det etter Rødts syn ganske merkelig at vi i det hele tatt har et markedssystem som beriker kraftselskapene, mens vanlige folk kjenner på trangere tider. Og derfor det også særlig viktig fremover at vi sier nei til nye utenlandskabler som sender eksporten og prisen ytterligere til værs. President, når det sagt, var det bra at Stortinget i oktober ble enige om at en ekstraordinær utbetaling av bostøtte for å bøte på situasjonen var nødvendig. Men likevel mener Rødt at dagens bostøtteordning ikke tilstrekkelig for å hjelpe alle som sliter med å betale for oppvarmingskostnader, og at bostøtteordningen, ja, den har i alt for lang tid blitt uthulet, den har behov for styrking, og slik at flere også omfattes av den. President, vi må sørge for at pengene kommer fram til dem som trenger det, og jeg redd for at vedtaket vi gjør her i dag likevel ikke vil føre til endring for mange. Fordi regjeringens forslag til strømhjelp gjennom bostøtten kan fort bli pengeflytting, fordi mange sosialhjelpsmottagere får hjelp med strømmen fra før. Og økt bostøtte regnes som inntekt og trekkes fra sosialhjelpen. Og president, la meg tillate å lese opp deler av brevet som jeg fikk tilsendt i går. Sitat, varsel om mulig omgjøring av vedtak. Du har fått innvilget sosialhjelp til boutgifter ut fra din økonomiske situasjon på vedtakspunktet. Dersom du får ekstra bostøtteutbetaling fra Husbanken i november, så vil NAV Bergen Vest foreta en ny beregning i din sak. Sitat slutt. Og president, dette å gi med den ene hånda og ta med den andre. Det tall på et ark og ikke annet enn pengeflytting. Det går rett og slett ikke.
Og derfor så foreslår Rødt, med støtte fra SV og FRP, å sikre at utbetalinger av bostøtte ikke skal komme til fratrekk for andre ytelser. Det handler rett og slett om rettferdighet. Det handler om å sikre de som sitter nederst ved bordet, særlig hvis det nå skal være vanlig folks tur, som vi har hørt til stadighet. Og president, Rødt mener at dagens bostøtteordning ikke er tilstrekkelig for å hjelpe alle med å betale for de skyhøye strømregningene de nå har under den pågående strømkrisa. Og derfor mener vi at i dagens situasjon er det riktig også å senke terskelen for å kunne få dekket strømregninger hos NAV, uten at det skal kunne utløse belastende krav slik dagens praksis med behovsprøving fungerer. Og Rødt foreslår derfor at NAV ved behandling av søknader om sosialhjelp for å dekke høye oppvarmingskostnader de kommende vintermånedene i 2021-2022 ikke stiller vilkår om salg av nødvendige eiendeler som bolig, bil eller andre verdigjenstander, eller krav om å bruke opp oppsparte midler. President, ingen skal måtte tvinges til å selge hus og hjem, bil eller tømme sparekontoen for å betale strømregningen av tida som kommer. Og med det så tar jeg også fram, viser til forslaget av innstillingen. Vi kommer til å stemme for 8 og 11, og jeg tar også opp Rødts forslag for øvrig. Takk, president. Da har representanten tatt opp Rødt sitt forslag i saken. Neste taler er André N. Skjelstad, deretter Rausan Ismail. Skjelstad. President, i høst har vi opplevd og opplever fortsatt strømpris som skaper store utfordringer for dem som har problemer med å betale strømregninger. I dag melder media at ytterligere strømprisrekord går rett inn i hverdagen til mye folk som har mer enn nok med å dekke utgifter til livsopphold. Det er godt og nødvendig at regjeringen kommer raskt på banen med forslag om å øke bevilgningen til bostøtte for å dekke inn de uvanlige høye strømprisene. Regjeringen legger til grunn at det er snakk om 66 000 berørte mottakere, og de høye strømprisene krever omgående tiltak, og er glad for at Stortinget er i stand til å levere såpass kjapt. Likevel mener Venstre at det ikke bare er faste mottakere av bostøtte som bør omfattes av en sånn ordning. Også fulltidsstudenter, som regjeringen ikke nevner med et eneste ord, bør også få støtte. Vi er derfor glad for at FRP, SV og Rødt stiller seg bak Venstre når vi foreslår at regjeringen kommer tilbake med en ordning for strømstipend for vinteren 2021-2022. Som ekstra stipend til alle fulltidsstudenter. Dessverre for studentene er det muligens ikke flertall for det forslaget, og de høye strømprisene påvirkes i stor grad av været. Som vannkraftnasjon nyter vi som regel godt av det sånn, men akkurat nå gir det lite vind, lite regn og lav temperatur for oss som er da per nå på Østlandet. De siste neste 10 årene kan bli avgjørende hvordan dette blir å love på jorda når det neste 100. Og det er en måte vi som befolkning benytter oss av energien fremover som vil bestemme om når vi når målene, eller om vi blir generasjon som har svekta. Vi kommer til å se ganske store utslag i energiprisene de neste årene, og det blir viktig at vi svarer ut på den klokast mulige måten. Jeg håper ikke at regjeringen forhaster seg når de etter hvert vil, som varslet i Hurdalsplattformen, utrede hvordan norsk krafteksport påvirker forsyningssikkerheten for kraft og norske strømpriser. Men her er en annen diskusjon, president. Så Venstre stiller seg bak komiteens tilråding og håper at tiltakene vil bli ønsket effekt. I tillegg så vil vi stemme for vårt eget forslag nummer 1. Vi ønsker samtidig å signalisere at vi kommer også til å stemme for forslag nummer 2, som er fullt ut klar ved at vi vil kreve en lovendring. Forslag nummer 4 og forslag nummer 9, og i tillegg det løse forslaget som er omdelt i dag i salen fra Miljøpartiet De Grønne, forslag nummer 11, som jeg synes også er en fornuftig forslag, president, ettersom at dette også dreier seg om dem som kanskje har dårligst råd, bør også få lov til å ha muligheten til å faktisk iverksette energisparende tiltak. Det vil være fornuftig. Så kan det jo benevnes her, president, at det er jo litt spesielt for de fleste energiverkene. Majoriteten er eid av det offentlige, enten av kommuner eller av fylkeskommuner. Og jeg må jo si at i den situasjonen som man er i nå, så hadde jeg et håp, president, at vi kunne hive oss rundt ganske raskt. Når det spesielt er på Østlandet her, er ganske høye strømpriser, også historisk sett. Neste taler er Rawand Ismail, deretter statsråd Bjørn Arild Gram. Ismail. Takk, president.
Du klarte å uttale noe navnet mitt denne gangen, selv om du ikke klarte det den forrige. Men det min første gang på talerstolen, så jeg unnskylder deg. For noen var det dyrt å lage middag i går, president. Andre droppet kanskje å lage middag i det hele tatt. For i går nådde vi en ny årstopp i strømpriser. Vi kaller situasjonen en strømkrise, og de av oss med aller dårligst råd, ja, de rammes som kjent hardest i kriser. Det bra at vi i dag kommer til å vedta at mottakere av bostøtte nå får noe hjelp til høye strømregninger. Men det et perspektiv som mangler, for hva egentlig årsaken til at det behov for slike strakstiltak? Dette jo ikke siste gangen vi vil oppleve høye og ustabile strømpriser. Skal vi hastebehandle strakstiltak hver gang, eller skal vi gjøre noe med årsaken til problemet? Etter 8 år med en borgerlig regjering så har forskjellene i landet økt. Den økende ulikheten det en av de viktigste grunnene til at folk fryser i sin egen stue fordi de bekymret for neste strømregning. Det problemet må løses med en mer rettferdig skattepolitikk. Her trenger vi sterkere lut enn det regjeringen la frem i går, president. En annen forklaring på at mange trenger krisehjelp har først og fremst vært at en arbeid med energisparing, president, det har vært en total fiasko. Regjering etter regjering har oversett at det mest naturvennlige og klimavennlige kraftverket vi har, ja, det energisparing. Og de energisparingstiltakene som har eksistert, ja, de har først og fremst vært tilgjengelige for de av oss med aller tjukkest lommebok. Det har vært krav om høy egenandel, leietagere, de har ikke hatt nytte av dem, og man har altså gitt mest hjelp til de som har trengt det aller minst. Tidligere i høst foreslo MDG en tiltakspakke for energisparing i husholdninger med lav inntekt og folk som leier bolig. I dag foreslår vi at midlene Enova ikke har klart å dele ut til private husholdninger i 2021, de øremerkes energieffektiviserende tiltak i kommunale boliger og andre tiltak som treffer lavinntektsgrupper. President, det vil være en god start på en ny og mer sosial politikk for energisparing. I debatten om de skyhøye strømprisene så har landets over 300 000 studenter blitt glemt. De fleste studentene de må jobbe ved siden av studiene for å dekke helt grunnleggende utgifter. Noen av studentene de må jobbe så mye at det går ut over studiene. En tredjedel av dem ja, de må bruke kreditkort for å få endene til å møtes. Hvis disse hadde vært vanlige arbeidstagere, da hadde vi kalt dem fattige, men siden de studenter, så har mange politikere akseptert at de har det sånn. Det derfor MDG i dag foreslår å øke studiestøtten til et nivå som tilsvarer 1,5 ganger grunnbeløpet for november og desember i år. Vi mener at dette et naturlig tillegg til forslaget vi vedtar her i dag om økt bostøtte. Til slutt, president, så vil jeg varsle at De Grønne vil stemme for de gode forslagene som fremmes samlet av Rødt, FRP og SV, og med det tar jeg opp de forslagene MDG har fremmet. Da har representanten tatt opp MDGs forslag. Neste taler statsråd Bjørn Arild Gram. Statsråd Gram. Ærede president, denne høsten har vi sett rekordhøye kraftpriser i deler av landet. Konsekvensen har vært at mange har fått høye strømregninger, og for dem med lave inntekter er dette en særlig krevende situasjon. Regjeringen foreslår derfor at Husbanken allerede 20. november gir en ekstraordinær utbetaling til dem som da får utbetalt bostøtte. Vi foreslår en enkel modell som vi kjenner fra tidligere, senest i mars i år. Forskjellen fra tidligere er at vi denne gangen avgrenser tiltaket til de delene av landet der strømprisen nå uvanlig høy. Etter mitt skjønn svarer dette forslaget godt på Stortingets anmodning om å styrke bostøtte og sosialhjelpen, som ble vedtatt bare dagen før vi la frem denne proposisjonen. President, etter at proposisjonen ble framlagt, har vi registrert bekymringer fra folk som ikke vanligvis får bostøtte, om hvordan de skal håndtere strømutgiftene sine. Lett meg derfor understreke det her. En ekstra utbetaling til dem som mottar bostøtte er et godt tiltak som når frem til mange, men det erstatter jo ikke de vanlige ordningene i velferdsstaten. Og mange som ikke har krav på bostøtte kan slite med strømregningene. Økonomisk stønad etter sosialtjenesteloven er et viktig sikkerhetsnett. Det har kommunene ansvaret for, og er trygg på at de håndterer det her ansvaret på en god måte. Likevel, president, er vi nå i en ekstraordinær situasjon. Som varslet i proposisjonen har arbeids- og inkluderingsministeren sendt et brev til kommunene der hun viser til den ekstraordinære situasjonen og påpeker handlingsrommet som kommunene har.
Jeg ser ikke bort ifra at en del kommuner kan oppleve at strømprisene både nå i høst og i tidligere år har utløst hjelpebehov som utfordrer de kommunale budsjettene. Dersom den ekstrautbetalingen vi nå har foreslått avverger noe av det her hjelpebehovet, og dermed avlaster noen kommuner, så det er et godt eksempel på at statlig og kommunal innsats samvirker og utfyller hverandre. President, vi diskuterer i dag også forslag fra representantene Lund, Martinussen og Marhaug om strakshjelp med strømregninger for folk med dårlig råd, der forslaget faller dels sammen med regjeringens forslag. Når regjeringen foreslår å bruke Husbanken og bostøttesystemet til å formidle en ekstrautbetaling, er det fordi at vi vet at det er raskt, effektivt og rimelig. Jeg har vurdert representantsforslagets punkt 1 om å ta med alle som har bostøtte i minst en av månedene i fjerde kvartal. Det kunne jo vært en god tanke, men dessverre vil det kreve store, kostbare endringer i Husbankens systemer. Det ville også tatt lengre tid enn med våres løsning, mer tid enn det jeg opplever at vi har. Det samme gjelder forslagets punkt 2 med ny midlertidig ordning for dem som ikke får bostøtte. Det er en tid- og arbeidskrevende prosess å opprette en ny økonomisk ordning, og det vil ikke svare på det akutte problemet som mange nå opplever. Når det gjelder president forslagets punkt 3 om permanente endringer i bostøtten for å ta hensyn til strømutgiftene, viser jeg til ekspertgruppa som ble oppnevnt av den forrige regjeringen, som vil avgi rapport 1. mai, og vil derfor anbefale å vente på den før vi vurderer det nærmere. Takk. Det åpnes for replikkordskifte, og første replikant er Helge André Njåstad. Njåstad. Takk, president. Spørsmålet mitt går på det som var hovedtemaet i mitt innlegg, nemlig bekymringen mange av oss har for at disse pengene vil gå til norske kommuner i stedet for de som trenger det mest, gjennom at man kan avkorte sosialhjelpen. Kan statsråden si om han deler den bekymringen? Kan dette bli et scenario at sånne type vedtak som representanten fra Rødt leste opp for talerstol blir standarden i norske kommuner? Eller vil man foreta seg noe med mindre at et flertall stemmer for et forslag som sikrer at det ikke vil skje? Har regjeringen en plan for å foreta seg noe sånn at det ikke blir regel at man sender sånne brev til de som trenger det aller mest? Statsråd Gram. President, saken nå handler jo om å kompensere husholdninger med dårlig økonomi for økte strømutgifter. Måten det skjer på er jo ikke det viktigste. Om det skjer via en styrka bostøtte og eller økt sosialhjelp, det er jo ikke det viktigste. Poenget må jo være at vi sikrer en kompensasjon til dem som nå har fått økte kostnader. Det kan jo noen tilfeller, for det er jo sånn at med økonomisk sosialhjelp så er jo også nødvendig utgifter til strøm en del av det som skal vurderes i den sammenhengen. Det trenger ikke å bety at ekstra bostøtte fullt ut vil kompensere for strømutgiftene som inngår i livsoppholdet til mottakeren. Men det er jo ikke unaturlig at dette blir sett i sammenheng når formålet i sum er å kompensere for økte strømutgifter. Njåstad. President, dette var jo et veldig byråkratisk svar, men så forteller meg at den holdningen som NAV Bergen hadde til den personen der, vil bli standarden, fordi at man ser det i en stor sammenheng. Da er det jo ytterligere viktig at Stortinget, hvis de mener at disse 202 millionene skal gå til de som har høye strømutgifter, og ikke til norske kommuner, faktisk stemmer for det forslaget. Så mitt spørsmål er, hvis Stortinget skal vedta det forslaget for Rødt, SV og Fremskrittspartiet, vil regjeringen da sikre at det da skjer, hvis det skulle få et flertall? For det virker jo som at det er intensjonen, men at ikke det vil skje med mindre Stortinget sier det eksplisitt i et vedtak. Statsråd Gram. Ja, president, hvis Stortinget skulle fatte et vedtak, så må regjeringen forholde seg til det. Det er jo normal parlamentarisk skikk. Så det svaret på det spørsmålet er opplagt ja. Men jeg vil ikke tilrå at Stortinget fatter et sånt vedtak. Fordi at det skjer en individuell vurdering av den enkeltes behov. Det er jo det som skjer gjennom utmåling av økonomisk sosialhjelp. Jeg må igjen gjenta at formålet nå er å kompensere dem som har høye strømutgifter og har dårlig økonomi. Og det gjør vi gjennom å se bostøtta og økonomisk sosialhjelp i en sammenheng. Neste replikant er Mudassar Kapur. Kapur. Takk, president. Som statsråden selv var inne på, så vil arbeids- og inkluderingsministeren, eller regjeringen,
minne kommunene om at det skal tas hensyn til særlig høye strømutgifter ved utmåling av sosialhjelpen. Samtidig så var jeg innom i mitt innlegg, og også i Høyres merknader, innom denne veilederen som handler om økonomisk stønad under pandemien, og at den også kan gjøres gjeldende for den situasjonen vi er i nå, både ut år, men også inn i 2022. Hvordan vurderer regjeringen dette forslaget, eller denne merknaden vår, om å gjøre den veilederen gjeldende, president? Statsråd Gram. President, jeg oppfatter jo at det som arbeids- og inkluderingsministeren har sendt brev om, er i tråd med det som intensjonen i det spørsmålet jeg nå får. For en veileder som Kapur, representanten Kapur viser til, den må jo nødvendigvis ta utgangspunkt i det som ligger av lovgrunnlag knyttet til det her. Og det er jo nettopp det også arbeids- og inkluderingsministeren har vist til. Sosialtjenesteloven paragraf 19 om at man kan yte økonomisk hjelp til dem som trenger det for å kunne overvinne eller tilpasse seg en vanskelig situasjon, selv om vilkårene i paragraf 18 ikke er oppfylt. Så jeg oppfatter jo at det som arbeids- og inkluderingsministeren her har sendt brev om til kommunene, er i tråd med intensjonene som lå i den veilederen. Neste replikant er Grete Wold. Wold. President, statsråd. Stadig flere melder om at man ikke klarer uforutsette utgifter. Det er stadig flere som melder om at økonomien er stram, og sånn som vi ser nå med høye strømutgifter, så blir det vanskelig for mange. Så er det jo vel og bra at vi nå får på plass kriseløsninger og midlertidige ordninger raskt og effektivt, men det hadde jo vært mye bedre om vi hadde hatt mer fleksible og mer permanente ordninger i de systemene som vi allerede har. Ser statsråden behovet for og vil vurdere en gjennomgang av NAV og se på de støtteordningene som vi har, nettopp med tanke på de situasjonene som vi nå ser, både etter pandemien og nå i strømsituasjonen? Statsråd Gram. President, det første vi ser på nå er jo utformingen av bostøtta. Og som jeg viste innlegget mitt, så er det et utvalg som nå jobber og som skal legge frem sitt forslag 1. mai neste år, hvor at en del av mandatet og eksplisitt går på om man i større grad skal ta høyde for strømutgifter ved utmåling av bostøtte til ulike grupper. Sånn sett så er jo det på gang en ordning eller en vurdering knyttet til det spørsmålet. Når det gjelder spørsmålet om NAV for øvrig, er jeg litt usikker på hva representanten mener. Hvis det er økonomisk sosialhjelp det er snakk om, som er den kommunale delen av NAV, så legger jeg til grunn at de bestemmelsene vi har i sosialtjenesteloven gir et godt grunnlag for kommunene til å utøve skjønn, gjøre individuelle vurderinger. Det skal man gjøre for hver enkelt som har behov. Og for øvrig, når det gjelder andre ordninger, så krever i hvert fall det da en teknologisk utvikling som vil ta tid. Wold. Takk. Mine tanker er absolutt på det som statsråden er inne på, med at vi kan se på bostøtteordningen og for så vidt også andre ordninger som NAV administrerer. Samtidig så ser vi jo at graden av skjønnsutøvelse den blir stadig mindre og mindre, etter hvert som både rammene og ikke minst forskrifter blir strammere og strammere. Så det å kunne ha en ordning på plass hvor man har en større grad av skjønn, og kanskje også en ordning som står mer parat der hvor det oppstår akutte situasjoner, som man da fra for eksempel politisk hold kan igangsette, det ville være en ordning som representanten jeg mener burde være en bedre løsning. Er det noe som statsråden vil kunne vurdere og se på? Statsråd Gram. Ja, president. Jeg er jo litt usikker på hva som menes med at mulighetene for skjønnsutøvelse knyttet til økonomisk sosialhjelp strammes mer og mer til. Så det må vi eventuelt komme tilbake til da. Så har vi en litt større diskusjon om en tillitsreform, hvor vi nettopp snakker om den som møter brukeren i første linja. Altså det å kunne ha rom til å utøve sitt faglige skjønn, utøve sin profesjon i møte med brukeren, pasienten, eleven eller det er den som har behov for noen ytelser. Det er jo en konkret sak som vi vil arbeide videre med å komme tilbake til, for det mener jeg er veldig viktig. Neste replikant er Tobias Drevland Lund. Drevland Lund.
Takk, president. Først la meg si at jeg tror både statsråden og jeg deler bekymringen rundt de som sliter med å betale strømregningene. Det er derfor også denne saken er til behandling her i dag. Men jeg vil også bare ta opp dette med, som jeg nevnte i mitt innlegg, dette brevet som flere mottar i disse dager, om at man får varsel om at sosialhjelp blir kuttet i andre enden når man nå får ekstra utbetaling av bostøtte. Hvordan kan statsråden hevde at dette kommer vanlige folk til gode hvis pengene ikke når frem? Statsråd Gram. Ja, president, da må jeg gjenta budskapet om at den saken vi nå behandler, det er et forslag for å kunne hjelpe vanskeligstilte familier med å betale strømregningen sin. Men det som representanten tar opp nå, det er jo vel så mye en diskusjon om de generelle nivåene på ytelsene. Det er jo en litt annen diskusjon enn den vi har i dag, også om sosialhjelpen er for lav, for eksempel om andre ytelser og bostøtter skulle være høyere. Det er jo for så vidt en fair sak å diskutere. Men nå skal vi, saken her handler om hvordan vi kompenserer dem med dårlig økonomi. Og noen vil da bli kompensert gjennom økt bostøtte, og andre vil bli kompensert gjennom økt sosialhjelp, eller en kombinasjon av de støtteordningene. Neste replikant er André Skjelstad. Skjelstad. President, det er jo interessant å høre svarene til statsråden. Men jeg ønsker å dvele litt med det med studenter. For det er jo interessant at mange av dem vil jo slite noe voldsomt med det her. Og det her er jo, det vil jo være summen av det her til slutt, det er jo at studenter er nødt til å søke på sosialhjelp. Sosialhjelp i kanskje deler av landet der det ikke er utfordring på strømpris, men de har utfordring da selvfølgelig med å kunne betale sine kostnader der de da leier en studentbolig. Og det er jo nesten paradoks da, president, at regjeringen er sett for å ikke gi ut også antall studentboliger, så det kan kanskje være en del av strategien uten at det handler om denne saken. Men jeg synes det er merkelig, president, at det ikke går an å se det behovet til studenter som da i utgangspunktet nå vil da havne på andre ordninger, altså sosialhjelp. Statsråd Gram. President, det er sånn at for kort tid siden så svarte jo høyere utdanningsministeren på et skriftlig spørsmål knyttet til studentenes situasjon og de høye strømprisene. Og han visste jo i det svaret til at Lånekassen ikke har egne søknadsbaserte ordninger for studenter med varierende tidsbegrenset behov for ekstra økonomisk støtte, at det i stor grad av standardiserte maskinell behandling, og at Lånekassen heller ikke har noen mulighet til å skille mellom hvem som eventuelt har behov for ekstra økonomisk støtte eller ikke. Sånn at sånn sett så måtte jo en eventuell diskusjon om studentene handle om en generell utbetaling til alle studenter. Jeg tror ikke, president, at jeg skal gå lenger inn i den diskusjonen, og det faller litt utenfor mitt ansvarsområde. Replikkordskiftet er omme, og vi går tilbake til den ordinære talerlisten. Neste taler er Erlend Wiborg. Wiborg. President, strømprisen er for høy. Og det er den for langt flere enn de denne saken handler om. For mange innbyggere i Fredrikstad, Sarpsborg, Halden, Moss, ja, store deler av Norge, spesielt de sørlige delene av Norge, har nå en bekymring for de skyhøye strømprisene. Men president, det burde jo ikke overraske noen i denne sal at vi har så høye strømpriser. For det har jo også vært en villet politikk, president, fra Arbeiderpartiet, fra Senterpartiet, fra Sosialistisk Venstreparti, ja, sågar også delvis fra Høyre, Venstre og KrF. Og det ser vi jo tilbake på. Vi kan se at Senterpartiet hadde jo sin uttalte ambisjon om at Norge skulle være Europas grønne batteri. Koste hva det koste ville.
eller at det har vært en ganske stor tverrpolitisk enighet om at samfunnet skal elektrifiseres. Og flere partier med unntak av Fremskrittspartiet ønsker jo også å elektrifisere sokkelen. Og president, det bør jo ikke overraske noen at når du da øker etterspørselen etter strøm, uten at tilbudet øker, så skjer det noe med prisene. Det er noe av grunnen til de skyhøye strømprisene vi har nå, som altså er villet politikk i klimas navn. Hilsen Arbeiderpartiet, Senterpartiet og de øvrige partiene. Og så på denne talestolen i dag, president, så står komiteens leder Vågslid og snakker om at den nye regjeringen legger opp til betydelige reduksjoner i elavgiften. President, det er med respekt å melde litt juks med tall. For faktum, det er at innbyggerne i Norge kommer aldri til å betale mer i strømrelaterte avgifter i tiden fremover enn de hadde gjort nå. Dagens regjering legger opp til å kreve inn mer i elavgift og moms enn det forbrukerne har betalt tidligere. Samtidig velger Senterpartiet og Arbeiderpartiet og de andre partiene å si nei til Fremskrittspartiets løsning, som faktisk vil redusert strømprisen for folk flest. For Fremskrittspartiet er jo klare på at vi bør avskaffe elavgiften og momsen nå, for som et strakstiltak, noe som ville kommet vanlige folk eller folk flest til gode. Men nei da, president. Dessverre velger stortingsflertallet at forbrukerne i Norge skal betale skyhøye strømpriser og historisk mye i strømrelaterte avgifter. Neste taler er Per Martin Sandtrøen. Sandtrøen. President, jeg hører at representant Wiborg angriper andre partier for å ville ha høyere strømpris. Det er interessant. Vi må se på hva FRP gjorde når de selv satt i regjering og hadde både finansminister og olje- og energiminister. FRP sin egen olje- og energiminister, Tord Lien, sa rett ut at han var lei av lave strømpriser i Norge. Lei av lave strømpriser. Og vi må se på hva FRP gjorde. Jo, nå snakker FRP om at det er behov for lavere avgifter på strøm. Med FRP og FRP som hadde finansministeren, så økte avgiftene på strøm med nesten 50%. Det var det som skjedde da FRP satt i regjering. Et annet grep som FRPs olje- og energiminister pekte på ville gi høyere strømpriser, noe som da ble uttrykt som et mål, det var å bygge flere utenlandskabler. Da FRP hadde ansvaret, så endret de norsk lov for å gjøre det mulig å bygge blant annet NorthConnect-kabelen. Den nye regjeringen har gjort det helt klart at det skal ikke bygges noen flere utenlandskabler. Så vi har et klart mål om å bidra til å senke strømprisen. FRP må være ansvarlig for hva de selv gjorde da de hadde ansvaret, både med finansminister og med olje- og energiminister. Dere har ikke forlangt ordet, og debatten i sak 3 er dermed avsluttet. Stortinget tar dermed pause frem til votering klokken 15. Før vi går til votering over sakene på dagens kart, så tar vi en permisjonssøknad, og det er fra Miljøpartiet De Grønne stortingsgruppe, hvor det foreligger søknad om at den innvilget permisjon for representanten Lan Marie Nguyen Berg 8.–11. november endres til permisjon etter Stortingets forretningsorden, paragraf 5, annet punktum fra med 9. november og inntil videre. Denne søknaden foreslås behandlet straks og innvilget, og det anses vedtatt. Vararepresentanten Rauan Ismail foreslås fortsatt å møte i permisjonstida, det anses også vedtatt. Stortinget går da til votering over sakene på dagens kart. Sak 1 er andregangsbehandling av lov og omfatter lovvedtak nummer 1. Det foreligger ingen forslag til anmerkning, og Stortingets lovvedtak er dermed bifalt ved andregangsbehandling og blir å sende kongen i overensstemmelse med grunnloven. Sak 2. Innstilling fra valgkomiteen. Innstillingen refereres som medlemmer av Norges Banks representantskap. Frem til 31. desember 2023 velges Eli Hovd Prestegården, Nore og Uvdal,
Per Botolf Mauseth, Oslo. De som stemmer imot, bes reise. Det er enstemmig vedtatt. Sak 3. Innstilling fra kommunal- og forvaltningskomiteen om endringer i statsbudsjettet 2021 under kommunal- og moderniseringsdepartementet, ekstra utbetaling til mottakere av bostøtte som hjelp til å dekke høye strømutgifter, og representantforslag om strakshjelp med strømregninger for folk med dårlig råd. Til denne saken er det satt frem i alt 12 forslag. Det er forslag nummer 1 fra Helge André Njåstad på vegne av FRP, SV, Rødt og Venstre. Forslag nummer 2-4 fra Helge André Njåstad på vegne av FRP, SV og Rødt. Forslag nummer 5-8 fra Helge André Njåstad på vegne av FRP. Forslag nummer 9 fra Grete Wold på vegne av SV og Rødt. Forslag nummer 10 fra Tobias Drevland Lund på vegne av Rødt. Forslag nummer 11 og 12 fra Rauan Ismail på vegne av Miljøpartiet De Grønne. Mudassar Kapur har bedt om en stemmeforklaring. Takk, president. Rask stemmeforklaring. Det gjelder forslag 2. Med bakgrunn i sakens behandling legger vi til grunn at den økte bostøtten som Stortinget nå skal vedta kommer mottakerne til gode i tråd med intensjonen. Og vi har også forstått det slik at en eventuell flertall på forslag 2 vil kunne medføre endringer i regelverket, og det mener vi ikke er hensiktsmessig akkurat denne saken. Da går vi til votering på over forslagene. Forslag nummer 1, på vegne av FRP, SV, Rødt og Venstre er opptatt. MDG har varslet støtte til forslaget. De som stemmer for forslaget bruker forknapp på sitt. De stemmer imot bruker motknapp og reiser seg. Det voteres. Voteringen er avsluttet for forslaget stemt 30 mot stemt 65. Dermed forslaget er forkastet. Forslag nummer 2, på vegne av FRP, SV og Rødt er opptatt. Venstre og MDG har varslet støtte til forslaget. De som stemmer for forslaget bruker forknapp og sitt. De stemmer imot bruker motknapp og reiser seg. Det voteres. Voteringen er avsluttet for forslaget stemt 34 mot stemt 65. Dermed er forslaget forkastet. Forslag nummer 3 på vegne av FRP, SV og Rødt er opptatt. MDG har varslet støtte til forslaget. De som stemmer for forslaget bruker forknapp og sitt. De stemmer imot bruker motknapp og reiser seg. Det voteres. Voteringen er avsluttet for forslaget stemt 28 mot stemt 72. Dermed er forslaget forkastet. Forslag nummer 4 på vegne av FRP, SV og Rødt er opptatt. Venstre og MDG har varslet støtte til forslaget. De som stemmer for forslaget bruker forknapp på sitt. De stemmer imot bruker motknapp og reiser seg. Det voteres. Voteringen er avsluttet for forslaget stemt 32 mot stemt 68. Dermed er forslaget forkastet. Forslag nummer 5 på vegne av FRP er opptatt. De som stemmer for forslaget bruker forknapp på sitt. De stemmer imot bruker motknapp og reiser seg. Det voteres. Voteringen er avsluttet for forslaget stemt 14 mot stemt 87. Dermed er forslaget forkastet. Forslag nummer 6 på vegne av FRP er opptatt. Rødt har varslet støtte til forslaget. De som stemmer for forslaget bruker forknapp på sitt. De som stemmer imot bruker motknapp og reiser seg. Det voteres. Voteringen er avsluttet for forslaget stemt 19 mot stemt 82. Dermed er forslaget forkastet. Forslag nummer 7 på vegne av FRP er opptatt. Rødt og MDG har varslet støtte til forslaget. De som stemmer for forslaget bruker forknapp på sitt. De stemmer imot bruker motknapp og reiser seg. Det voteres. Voteringen er avsluttet for forslaget stemt 20 mot stemt 80. Dermed er forslaget forkastet. Forslag nummer 8 på vegne av FRP er opptatt. SV, Venstre, Rødt og MDG har varslet støtte til forslaget. De som stemmer for forslaget bruker forknapp på sitt. Og de som stemmer imot bruker motknapp og reiser seg. Det voteres. Voteringen er avsluttet for forslaget stemt 30 mot stemt 69. Dermed er forslaget forkastet. Forslag nummer 9 på vegne av SV og Rødt er opptatt. Venstre og MDG har varslet støtte til forslaget. De som stemmer for forslaget bruker forknapp og sitt. De stemmer imot bruker motknapp og reiser seg. Det voteres. Voteringen er avsluttet for forslaget stemt 19 mot stemt 82. Dermed er forslaget forkastet. Forslag nummer 10 på vegne av Rødt er opptatt. SV, MDG og KrF har varslet støtte til forslaget. De som stemmer for forslaget bruker forknapp på sitt. De stemmer imot bruker motknapp og reiser seg. Det voteres. Voteringen er avsluttet for forslaget stemt 17 mot stemt 84. Dermed er forslaget forkastet. Forslag nummer 11 på vegne av MDG er opptatt. SV, Rødt og Venstre har varslet støtte til forslaget. De som stemmer for forslaget bruker forknapp på sitt. De stemmer imot bruker motknapp og reiser seg. Det voteres. Voteringen er avsluttet for forslaget stemt 19 mot stemt 82. Dermed er forslaget forkastet. Forslag nummer 12 på vegne av MDG er opptatt.
SV har varslet støtte til forslaget, Rødt har varslet subsidiær støtte til forslaget. De som stemmer for forslaget bruker forknapp på sitt, de som stemmer imot bruker motknapp og reser seg, det voteres. Voteringen er avsluttet. For forslaget stemt 14, mot stemt 87, dermed er forslaget forkastet. Innstillingen refereres. Romertallene 1 og 2 er opptatt. De som stemmer imot bes reser seg, det er enstemmig vedtatt. Sak 4 er referat. Referatet er tilgjengelig i papir og på salappen, og presidenten refererer bare sakens nummer og forslag til vedtak. 60 foreslås sendt finanskomiteen. Kapittel 2543 foreslås sendt arbeids- og sosialkomiteen. Kapittel 670, 671, 672, 3671 og 3672 foreslås sendt kommunal- og forvaltningskomiteen rammeområde 6. Kapittel 970, 3970 foreslås sendt transport- og kommunikasjonskomiteen rammeområde 17. Utkastet rommetalsvedtak 2 til 29 i proposisjon 1S tillegg 1 2021-2022 foreslås fordelt i overensstemmelse med den foreslåtte fordelingen av nye budsjettkapitler overfor og fordelingen i innstillingen 18S 2021-2022 fra Stortingets presidentskap jamfør Stortingets vedtak 20. oktober 2021. 61 foreslås sendt finanskomiteen. Det anses vedtatt. Dermed dagens kort ferdigbehandlet. Forlanger noen ordet før møtet heves? Det gjør ingen, og møtet er hevet.